my doctors. Så over 125 og en halv må han med samme betingelser. Dette et meget sterkt hopp av Vardal! Dette utrolig godt av Vardal i en av hans favorittbakker. Og det ledelse for Steinkjær Hoffmann, det må da være det. 132, han får 4,9 i tillegg. Freitag hadde 7,9, men Freitag hadde jo 4,5 meter fortere. Og Vardal får 19, 18, 3 ganger 18 og en halv. Ja da, det Vardal der vi har sett han i en senere tid nå. Han leverer bra, og han prøver å sette gode nedslag der nede. Og her det riktig å sette